Edvard Johansen, jeg spiller gitar i Nordic Wave og er hovedvokalist og skriver låtene våre. I don't care, even if you care. This is my life and I get to choose. Hei, jeg heter Sondre Li. Jeg spiller trommer i Nordic Wave. Min navn William Johansen, og jeg hovedgitarist i Nordic Wave. Jeg heter Høy Almar. Jeg spiller bass for Nordic Wave. Og jeg fucking awesome, fordi jeg fra Island. This is my life and I get to choose. What's worth the fight is only up to me, but to know my right is exactly what I need. Det var i 30. november. 30. november. Ja, det han sa. Ja. Det var et veldig åpent spørsmål, Agit. Spille konserter og lage musikk. Jeg har startet en del med demoer og sånn, og så se hva vi kommer med det. En gang i uka, sånn, hvis det ikke er noe, så er det mandager. Og så har du, hvis det er konserter eller noe sånt, så har vi... Pluss. Så har vi... Ja, hvis det er konserter, så har vi sånn ekstra øvinger hos han. På låven. Leve av musikk. Lyd. Musikk. Ja, det er drømmen. Er det, ikke sant? Ja. De gamle punkrockerne, og så... Nye punkrockerne. Selvfølgelig Beatles, da. Red Hot Chili Peppers. Mm. Yes. Mm. Surferosa. Surferosa, ja. Et idiot helikopter. Altså, veldig klassik. Forhåpentligvis ute i verden og turnerer. Forhåpentligvis. Jeg regner med det. Der borte. På YouTube? Nei. Der. Der borte. Ikke der, der. Brødskive, ass. Hvor var det mest i brødskiver? Frokost, ja. Slått... I dag spiser jeg ikke frokost. I dag... Kolan der var faktisk frokosten mitt. Rebell. Ja. I dag spiste jeg som Cheerios. Men til vanlig så går det litt opp og ned om jeg spiser eller ikke. De spiller jo bra musikk, og de er jo kjekke, og ja, jeg liker musikksmaken dem, så egentlig sceneshowet og alt sammen. Eller groupies, jeg vet ikke hvordan man kaller det heller. Det er sånne crazy folk som ja, jeg har møtt på et par ganger. Det er Edvard. Han skal få være den der. Eller vi hjelper jo til da, han tar det grunnleggende. Jeg skriver jo sangene, melodien og sånne ting, og så legger han på basslinjen, og han på trommene, og så legger han... Solo og gitar og sånt. Ja. Finpusser litt på sånn riff og litt sånne ting. Mm. De er jævlig fucking awesome, men det tar jeg som en selvfølge. Jeg er på YouTube, Facebook og Twitter. Like godt. Vi liker veldig godt. Leverer et godt show. Så at folk skal ha det gøy, uten at det går utover kvalitet på musikken. Folk må ha en god opplevelse fra det. Det skal være gøy for faen. Indeed. Og vi er Nordic Wave. Don't tell me what to do. This is my life and I get to choose.